Mange har kastet seg på sykkelbølgen de siste årene, og 111 deltakere viste at sykkelløpet Offroad Ottestad er veldig populært. Ja, sykkelmiljøet på Ottestad har blomstret voldsomt de siste årene. Klubben er ikke mer enn 7-8 år gammel, men har nå flere hundre aktive deltakere fra de minste på 8-10 år og opp til dem som er gått opp i 70-åra. Offroad Ottestad er et terrengsykkelritt som Ottestad har arrangert nå i flere år. Tidligere så heter det MTB Ottestad. Vi har endret litt profil og kaller det nå Offroad Ottestad. Så det er et terreng-grusritt, veldig likt Birken i utgangspunktet. Vi har hatt deltakere fra 17 til 65-66 år og 111 startende. Godt fornøyd. Vi skulle selvsagt vært glad for å ha hatt enda flere, men vi er bra fornøyd med de 111 som møtte opp. Årets løp gikk gjennom Stange og Tangen, og runda var på litt over 6 mil. Her har vi en syklist fra Gjømme Heradsbygd. Hei. Det er første gang vi arrangerer terrengritt her fra Stangehallen. Tidligere så har det vært arrangert fra Vikingskipet eller også fra Sandbu, som det var i fjor. Så det er første gangen vi har flyttet hit, og her håper vi også å fortsette de neste årene. God tur! Løypa er krevende kondisjonsmessig, ikke så veldig krevende teknisk. Mye på grusvei, litt grann på asfalt og noen sti- og traktorveipartier som krever litt grann, men ikke veldig vanskelig. Det ser ut som det blir Lillehammer med Ottestad. Fighten var maksimalt ledere. Vinneren ble Øyvind Myhrvold fra Lillehammer, knepent foran hjemmefavoritten Espen Nyland fra Ottestad. Nei, det var litt bløtt i noen partier, så da blir det litt mer utfordrende. Det tror jeg var bra, for løypa er egentlig ganske lett. Så er det et par terrengpartier som skiller. Så vi kom til det første, så var vi bare 3. Så kjørte vi, og så kom vi først i mål. Det var den enkle oppskriften. Når det var igjen 2 mil, da så vi gjengen bak. Det var kanskje et lite minutt bak oss. Men vi holdt inn, vi ga på litt ekstra da vi så dem, og da holdt vi inn. Det var akkurat så beina holdt. Det var ikke vært mye lenger før jeg har blitt nummer 2. Så det var veldig bra løp. Nei, det var litt ergerlig, for jeg hadde egentlig ganske mye krefter, så jeg satt og tauet på dem hele slutten. Men sånn er livet, jeg er ingen spurter. Av